Ja, da vi i gang. Hønseriet har de oransje drakta til venstre, og Humpty-Dumpty da de svarte til høyre. Yeah.
Ja, det var en kjempefin skåring, skåring av hønseriet og kjønseriet. Så skårer jeg for hønseriet, Heidi Stenkløv, og så redusert Humpty Dumpty med ho. Det var Lotte Caroline Skare. Skåring til hønseriet, og det var Tine Lise Frittkorn med Lars. Siste spilleminutt, og vi da nesten ved veis ende. Siste kampen neste, og det da kjempegreier mot Gjertvik.